president. Det må vi vel kalle en real blåveis fra representanten Lundteigen til sin egen minister. Det har vært interessant å følge denne debatten i dag. Det er tydelig at angrep er det beste forsvar på regjeringspartiets side. Gode forklaringer fra Høyre sin landbrukspolitiske talsmann Flåtten går inn det ene øret og ut det andre på regjeringspartiets sine representanter. Som representanten Flåtten gjentok også i denne debatten, og som også står i Høyres alternative landbruksmelding, er importvernet viktig for norsk landbrukspolitikk. Det samme om at det må være en markedsregulator i landbruket. At en ønsker en grundig gjennomgang av denne kompliserte ordningen, betyr ikke at den skal avvikles. Han viser også til at Høyre ønsker å videreføre jordbruksforhandlingene, men han ønsker å se dem i lag med andre budsjettposter, og derfor skal følge de vanlige budsjettprosessene. Det må være ganske omtåket for å hevde at dette er en avvikling. På alle disse tre områdene driver regjeringspartiene, og særlig Senterpartiet, ren skremselspropaganda for å få baksnakke Høyre sin politikk, og for å få fokuset vekk fra egne løftebrott. En av de hendelsene som har preget denne våren, er de kraftfulle og omfattende protestene som har kommet fra bønder og bondeorganisasjoner på årets jordbruksoppgjør. Det er ikke så rart at representanter for Senterpartiet, når representanter for Senterpartiet og andre regjeringspartier har reist land og strand rundt og lovet gull og grønne skoger i samband med presentasjonen av den nye landbruksmeldingen. Det er ikke rart at bøndene føler seg sviktet av regjeringspartiene når en ser kontrastene til det som var framlagt i tilbud til jordbruksforhandlingene. Løftebrudd er noe av det som svir mest, og de massive reaksjonene som er kommet fra bøndenes side, er lett å forstå. På nettsiden til NRK Sogn og Fjordane kunne vi denne veka lese at nye tall viser at sauebønder på Vestlandet har en bruttolønn på 57 kroner i timen, og at gjennomsnittsbonden på Vestlandet tjener 107 kroner i timen. Dette er tall fra Norsk institutt for landbruksøkonomisk forskning. Et annet oppslag på samme nettsted viser til et ektepar som har kjøpt seg en gard for 13 år siden, som nå ikke ser at de har noen framtid som bønder. Dette er altså resultatet etter 7 år med Senterpartiet, Arbeiderpartiet og Sosialistisk Venstreparti i regjering. Det er ikke tvil om at det er en dramatisk situasjon for mange bønder, og at dersom det ikke kommer endring på dette, vil det se mørkt ut for landbruksnæringen både i distriktene og sentrale strøk. Derfor er det også helt avgjørende at en får på plass en ny landbrukspolitikk som styrker bonden som selvstendig næringsdrivende, som gir han større råderett over egen framtid, og som styrker den private eiendomsretten, og ikke minst en bonde der bonden møter en regjering som helt det som de lover.